Motorcross er en idrett i vinden i Hedmark og Oppland. Noe av grunnen kan være at du nå kan kjøre på lukka bane fra du er 5 år. Og i Glåmdalen får de nyfrelste tilgang på et av landets fineste anlegg. Det er full fres i rekrutteringen til motorsporten i innlandet. Her på Korperudbanen i Kongsvinger deltar 30-40 barn og voksne på trening. De fleste er fra 10-16 år gamle. Det var en annen i klassen som begynte å kjøre, og da måtte jeg mer og mer på pappa. Og så begynte pappa å jobbe på en motorsykkelbutikk, og da fikk jeg en. Det er hektisk aktivitet når motorsyklene skal klargjøres til dagens trening. Og så skruen, og så den andre skruen. Den må du gjøre. Her overleveres det mye kunnskap fra far til sønn. Det er veldig mye gøy. Treffer mye trivelige folk, og stevet får jo, det er veldig sunt for dem, for de får jo veldig mye kontakter, ikke bare på de går på skolen sammen med. For her er det jo folk fra hele distriktet, så de knytter seg bekjentskaper og får kamerater utenom det som de har på skolen. Da. Steve har kjørt i vel 3 år. Han var 7 år gammel første gang han prøvde seg på en 80-kubiker. Men for 2 år siden ble aldersgrensen senket til 5 år, og da ble det fart i rekrutteringen. Nei, nå som aldersgrensa har kommet så lavt som den har nå, så er det viktig at vi har område og dyktige personer ute i klubba til å ta seg av dette her med barneidrett og oppfølginga på barn og unge. Det er viktig, og det gjør dem veldig bra her på Korperud. Paul Scott fra Kongsvinger er i norgestoppen i motocross. Han setter stor pris på at mange unge nå fatter interesse for sporten. Veldig bra. Kjempebra. Det er rekruttering som bare er på vei opp hele tiden. Det er stadig nye som kommer. Det er viktig for oss som er litt gamle i gamet å hjelpe de små hele tiden, så de ikke blir borte. Det er det som er litt av kluet. Vi har jo fått oppgradert anlegget her oppe betraktelig og de siste årene, så vi klarer å håndtere store arrangement og har dyktig bemanning til å klare det. Takket være at vi stadig vekk blir flere og flere og utdanner stadig nye folk til de viktige oppgavene i klubben. Vi kjører tirsdag og torsdag, og så pleier det å være løp på lørdager, og noen ganger søndager, så pleier det å være trening på lørdager da. Når det ikke er løp på søndag, hva gjør far og sønn da? Da ligger vi på sofaen og ser på Formel 1, eller VM motocross, eller road racing, hva det måtte være. Det er liksom, da er det fridag, så sant ikke er løp da. I Norge